du bare holder den foran deg, ikke sant? Ja. Så har du kniven. Skal du aldri spikke mot deg selv? Hvorfor ikke? Utover. Nei, hvis den glipper da, så vil du på en måte stikke deg selv. Det vil du ikke. Nei. Når du er tørst, så er det viktig å drikke vann. Finner du en foss som dette her, så er det bare å drikke. Nå har vi noen padletips fra meg. Kun bruk armene når du padler i kano. Ellers så blir du sliten i ryggen, og det vil du ikke. Strekk ut armene, dypper ned i vann, og så dra bakover. Der er naturens godteri. Kan jeg få prøve, eller? Ja. Nei. Du skal ikke levere kniven på den måten der. Du skal levere med skaftet først, ellers kan du skade det. Sånn. Sånn, ja. Ja.